De tror det kan bli like populært som å stå på snøbrett, så de kjøpte patentet fra USA, og nå krysser de fingrene. I en prøvetur så er det stort sett hekta. Gamle alpinister er hekta på en 40 år gammel sveitsisk oppfinnelse. Etter konkurs i USA er produktrettighetene kjøpt til Norge av en vennegjeng som drømmer om å utvikle et nytt norsk eksportprodukt. Jeg føler meg mye tryggere på dette enn på ski. Jeg har aldri tørt å hoppe på ski på noe hopp. Og litt for at jeg er redd for å få staver og ski overalt, mens på disse her så er det bare å hoppe, og når du faller så er det bare å reise opp igjen. Med små ski og kjapp kjøring i preparerte bakker som her ved Vili på Rauland, har de store forventninger, ikke minst til salget i Asia. Jeg tror at Asia er et veldig stort marked for oss, fordi litt på benstillingen til asiatere, og de er ikke veldig gode på ski, men dette her vil de klare å fikse, og vi har allerede prøvd i Asia på mange, og hatt tester der borte, og det fungerer veldig bra. Så det er asiater og ikke nordmenn altså dette er beregnet på? Nei, det er nordmenn også, men det er nok en litt mindre gruppe, for nordmenn er veldig særlig når det gjelder sine gamle ting. Men asiater er veldig åpne for nye ting, og det er et veldig spennende marked for oss.